av Fortnite som jeg ofte gjør. Og jeg får noen vins, og jeg får spørre high explosives og alt det der. Så, ja. Og grunn til hvor jeg ikke har gjort sånne klasjon, så det er jeg gjør det bare sånn. Jeg gjør det ikke så ofte. Livestream så langt som jeg gjør det før. Det bare at, altså... Jeg blir... Jeg har alltid mer kanskje finne til å anklare fast at jeg får gjøre. Kanskje kan frutja det eller akkurat, men... Ja, jeg må prøve å finne til å anklare. Så ja, men hadde jeg sett at noen tournamentet og... Man kan ikke gifte eksisten nå, man skal bare kjøpe akkurat, hvis jeg kjøper det, så... Det er sånn her, det er altså... Hvis jeg får kjøpe det her, så kan jeg godt gifte det til noen vimmer. Jeg kan ikke gjøre det skinnene som jeg har kjøpt lenge siden. Det skal være kjøpt nå, så jeg gifte eksisten kom. Så... Ja, jeg har alltid sånn når det er ikke. Så bør jeg lukke, jeg skal lukke ordne ting. Ja, så. Å, det lenge siden jeg gjør et livestream. Ok, bra. Så gjør det ikke bra. Det er feit og ganske. Ta øynest i hatt i high explosives. Til til at jeg man spiller at, altså, at lente og i tilte det også. Til at det her er nekk for nekk folk. Altså, hvis vi sørt, det kan godt være at tre folk stand i send og kjøtt etter vi Vi og öll hafa sort triple RPG öll að það er öll quad launcher eða okkur þú fannst ekki tvíja RPG er rundt og nóndi svo það er til hans, þú tvíja aftur í ferju til sort Paradise Palms öll að við Fatal Fields öll að við Greasy Grow öll að Pliss öll að okkur það er ekki fornig fólk fyrir að því að, altså ég vil hafa sinni á fólk á men ekki aftur, altså það er ímis sem er Men det er rett og dårlig vi har explosives. Man prøver ikke alltid å bygge rundt om oss til man skal heale og sånt. Til at man kan ikke spille sniper, til man ikke sniper gjør vi. Men jo, så skal helst bare bygge rundt om oss til at det kan godt være åpne sneak attack av det et eller annet. Eller kan han godt være komme og ha den her... Jeg minns ikke hos det øyder. Han her nudja trap, eller det er trap, sånt minigun ting. Ja, det skier han ikke, som maskina. Som maskingun, og... Ja, det er vi her explosives, til nok så irriterende. Så det var ikke bare fysikere kjelder å bygge rundt om, så at... Ja, du spør... Rakter av han. Nei, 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 du spiller av små kjelder. Okay, so here.
Well, yeah, they're the only drip me sure. Jag mår inte så gott. Oh, man kan träffa kanan. Det här är luxus. Gud, jag älskar att träffa folk. Jag kör tjocklar, men jag halter faktiskt är nog skurr för att träffa folk. Jag syns att jag faktiskt inte vill göra det knivet att förtöra en halv ny. Thank you.
sant, jeg er så gøy at jeg trapper meg akkurat litt nå. Just. Da jeg hukte i han, da var det slitt nær, så ankrer vi her. Hva skulle det ta som jeg her gjør? Ok, hva skulle det låte til? Hva skulle det ta som jeg her låte? Ja, at Sirian er ganske godt nå. Herfra. Og så er han personen for en hent av et ser det ut som. Og jeg er et GTS. Ah ja, det er bare å si, tar du prøve å snike takk akkurat. Jeg kan ikke at... Han dreper seg selv og var noe med. Hvor er det så bøyter? Oh my god. Hatt irriterende. Jeg har hatt axen den her, men så kommer den her vi har sett for Pola RPG og Jim Rowe. Drøv meg. Borde faktisk bare trappe han. Altså, tjena. So annoying. It's my first game, but now, yeah, it's long been retro Fortnite or something. It's so annoying. So yeah, cheated by if I just can. Hva er det min unnlingsøks? Jeg var faktisk ikke helt... Hva skal jeg hente han? Eller hente han? Hva skal jeg finne sånn Quithmouth? Ja, ok. Jeg fikk to jeg kjører. Ba-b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 a
til Ragnarok. Tror jeg slags jeg brukte Ragnarok, men tog inn børspillen. Til en snø. Og til her var han sørt. Til 20. Og jeg hadde hatt sånn der kolen. Jeg har faktisk haft battle pains. Og skal jeg få prøve å vente her, Flash Factory. Altså, jeg vet vel at Flash Factory er ræva enn alt. Men jeg har faktisk satt meg prøve at bare vente sånn siden 8 stund. Altså sånn her, Flash Factory, Lonely Lodge, Wailing Woods, Motel, Greasy og så det. Ja, ok, han kreier det, men håper ikke han vet det kreier. Jo, det var det nå. Yes. Oh, hello there. Nice. Okay, how's my Nox and Ruby? Quad launcher är kanske det bästa att hinna stugas få vi är. Okej, RPG är kanske inte bättre, men quad launcher är så sjukt jag gott. Jag har inte brukt för bort bomb. Jag faktiskt ska äga saker, men jag ska inte ta bort bomb.
Det känns faktiskt inte så jävla att göra mining av samma som materials. Det är lika mycket man hur jant eller stojnet är lite så jag tror att och så en rocket ting de resta aftade alltså tjockt i halvkort man körs ischig Så lägger jag mig. Okej. Jag lägger nog snäckst i allude. Alltså, är det bara är det en blå RPG på spel nummer? Alltså, det är inte finns jag mig kvart. Jag vet inte vad det är. Kan jag också göra en rocket launcher som hej skott? Ja, det var så, nej. Nej, buddy. Så är med och bantar upp. Jag kan helt kunna komma och ta snappan. Och haft high ground. Det är det bästa man kan ha varit i high explosion. Ég engi stjóka það með getur Det är som att bort dator för mig också. Jag lovade att jag drev mig att andra. Och för så gosig jag kom med att andra GT. Okej, det är kanske det bästa sättet vi har haft. Legendary Quad Launcher och Wolf Elf. Först vad ska man säga skådlig kraftning. Åh, det lackar jag mig. Ja, jag har ju skått ner, men det lackar sig inte. Åh, jag har 12 HP. Kvart, åh, vad kan jag finna?
healables. It one shot the RPG. What is maybe a grenade launcher? That band, did you look good? Did you shrink off in that? Okay, kicks nothing but now. If you have to invite them in new. Huh? Ja, på ja. Yep. Jeg spiller det lige ud. Nå, det ikke hård at tage mig. Ja, det ikke en god tur, du måske. Jeg fight there. Avoid that, but I believe I heard RPG score there, right? Man, the first person to believe for a week was coming after. Okay. Yeah, okay, it is good. The normal impulse grenade, you don't find your spell, no? Okay, oh, I look at that. Mine där. Är stretch nu. Det tog jag så. Klicka ner på spelet. Missa like, subscribe, bye.